Mitt navn er Hans Petter Martinsen. Det jeg skal snakke om nå har jeg ca. 30 års erfaring med. 10 år selv var jeg en rusmisbruker og ble narkoman. For det er narkoman man er når man har begynt med narkotika. Sånn er det bare. Etter jeg selv kom løs, så gikk jeg på gata og snakket med narkomane i Oslo. I 5 år og prøvde å hjelpe dem løs. Jeg hadde et spørsmål til dem alle. Trodde du at du skulle bli narkoman? Hvor mange av dere som sitter og ser på det tror at dere skal bli narkomane? Ingen gjør det. Samtlige jeg snakket med, inkludert meg selv, jeg var 30 år når jeg prøvde denne gifta her. Jeg trodde ikke at jeg skulle bli narkoman. Jeg skulle bare nyte det. Og trodde at det var noe som gikk ut av kroppen min. Men det er der vi alle gjør feil. Det er 1000 ganger vanskeligere å slutte som å begynne. For narkotika, det går ikke ut av kroppen min. Det setter seg inn i, og det setter seg inn i hjernen. Nytelsesenter som utløser dopamin. For det, når du tar narkotika, så er det fantastisk godt og flott. Men alle kan se at en narkoman, som han ser ut i dag, han begynte med at det var så godt. Og så ender han sånn som det, og sånn gjør det for de fleste. Og dette skal vi legalisere. Hvor idiotisk er ikke det? For eksempel hasj. Hasj er det stoffet som gir mest hjerneskade på oss. Det stopper korttidsminnet ditt. IQ-en din stopper opp. Ja, jeg er ganske engasjert når jeg snakker om den gifta her. For at det begynner i det små uskyldige der vi har kontroll. Men så tar det helt av. Det er ingen som klarer å holde det nede. Ja, jeg vet at det sitter noen 60-åringer rundt i Norge og sier at ja, jeg holder meg med min samme dose. Jeg er ikke avhengig, sier de. Ja, hvorfor røyker de da? De klarer ikke å slutte. For når du først har begynt å røyke hasj, så får du ikke sove etter du har nattingsen din. Du ligger og svetter. I dag er det ca. bare 53% som fullfører videregående skole. Konsekvensen av å begynne å røyke hasj er i dag at du kommer sent på skolen og går tidlig. For at du mister mineralene, væsken og vitaminene går ut av kroppen din. Og du klarer ikke å følge med i samfunnet. Og så blir du veldig selvsentret og egoistisk. Du tåler ikke motstand hvis ikke alt flyter i din vei. En som røyker hasj, han skal alltid passe inn i hans mønster. Og dette skal vi legalisere. Hvilken gift er det vi har tenkt å sende ut i samfunnet vårt? Hvem er det som vi ønsker å gi barna sine det? Alle som har hatt en narkoman i familien sin skjønner hva jeg snakker om. Det dør nesten narkomaner hver dag i Norge. Og dette skal vi liksom legalisere. Og vi har funnet på så mye rart for å få legalisert det. Dette må bare stoppes. Nå må folk våkne opp og skjønne hva vi snakker om. Vi snakker ikke om karamellpudding som går rett ut av kroppen sin. Spør enhver som har hatt en narkoman i familien sin. Min familie måtte rømme fra meg når jeg satt i fengsel. Jeg ødela alt rundt meg. Hadde jeg visst hva som står i dette heftet her som heter dødens epidemi. Dette får du kjøpt på Helmo. Se hvor kort det er. Det nytter ikke å si at narkotika er farlig hvis du ikke forklarer hva farlig er med narkotika. Det er det jeg har gjort i dette heftet her. Jeg har 30 års erfaring med det. Dette må dere lese for å legalisere det, og avkriminalisere det, som det heter.